Mine damer og herrer, hjertelig velkommen til kveldens sending av Petters Popshow. Vi har et fantastisk program I dag med helt utrolige gjester. Vi skal få hilse på Isabel Bjørnerås, vi skal hilse på DJ Charlie, Europas beste bassist kjem, og vi skal få litt kjeft av Ann-Mari. Men absolutt først av alt skal vi hilse på et band som dere sikkert kjenner fra forskjellige samfunnshus og grendalag og kulturhus rundt omkring I Norge. Ta godt imot Clearwaters med Creedence Night. Da må vi klappe I tusen hjem da. Hyggelig å se dere her. Det her var Clearwaters med en god gammel Queens låt da. Hey Tonight tror jeg det låta heter. Jeg var 90% sikker på det. Det jo sånn at vi jo samlet I disse koronatider for å prøve å ha noe å gjøre og få til litt inntekt til lydteknikere og bassister og sånt I disse tider. Og jeg håper dere bruker den der VIP-koden som står nede på her. Det en sånn kringkastingsavgift som da går til våre teknikere for at vi skal få til å underholde dere noen for tida. Men jeg har fått besøk da I ut oss I sofaen her, men det jo ikke en sofa. Vi må jo ha avstand, men jeg har gått ned til en meter nå. Gil Edwards, hjertelig velkommen. Takk for det. Hyggelig å være her. Ja, så koselig at du kom. Vi skal jo se mer til deg og bandet litt senere etter programmet her, så skal dere ha en full Queens-konsert. Se så frem. Ja, så bra. Ja, ja, men du har kommet helt hit nå fra Ålesund I dag. Ja, ja. Med egen bil. Ja, jeg kjørte meg opp hit. Jeg måtte betale for bilen, ikke sant? Så jeg synes jeg bruker den. Det viktig å bruke den. Ja, ja, ja. Så. Betale, bruk. Sånn du har tenkt, ja. Men ja. Du, Gil, nå har jeg jo kjent deg I, Gud vet, mange år I hvert fall. Mange år, ja. Men hvorfor I alle dager kom du til Norge? Nei, jeg spilte I en band I Seattle, og så jeg møtte noen musikere fra Norge, og jeg var bassist denne gang, og så ble jeg headhunted hit for å spille I en band. Okay. Og det var tilfeldigvis I Ålesund.
ja. Det derfor jeg havnet I Ålesund. Ok. Og så, jeg hadde, vi hadde noen små difficulties, problemer med banden, og så jeg sluttet banden og hiket til Oslo. Ok. Og der, der jeg hadde ikke peng, og kjente ikke noe, hadde ikke, snakket ikke norsk, og så bodde på gata for 3 måneder. Og så møtte jeg Marius Müller. Ja. Så begynte jeg å spille bass med han. Så Marius som tok deg inn? Og ja, ja, det var, det var ja. Marius som hjelpte meg. Marius Müller, en av Norges mest fantastiske gitarrister gjennom alle tider, som dessverre har forlatt oss. Men det, det var jo en fantastisk plattform da, å begynne å spille med Marius Müller. Fantastisk, ja. Kan ikke være bedre, jeg min. Nei. Vi, jeg husker vi gått til en kinosal på vei opp til tur I Nord-Norge. Vi gikk inn til kinosal. Jeg visste ikke at Marius var så kjent. Mm. Og så hele banden gikk ned I kinosalen, og når Marius begynte å gå over mot seten, hele publikum I kino begynte å applaudere. Ja, ja, ja. Så da skjønte jeg plutselig at jeg var inne på noe. ja, ja, ja. Nei, men så, det ble jo artige minner å ha med seg da. Og det er klart at det var spett med Marius, det er jo noe som alt sammen kan være sjalu på. Alle bassistene I Norge sikkert sjalu på den jobben der. Ja. Men hvorfor I alle dager har vært du fast I Ålesund? Første omgang det var band som kom der, og så møtte jeg kona mi, som derfra. Å oh, ja, altså. Og så, så var kjærligheten. Ja, anker. det fester deg fast på en plass. Ja, ja. Sånn at, du tror du sjefen, men egentlig du ikke det. nei, sånn det. Når du kommer på konenivå, ja, så ja, er du... Da du partner, så pluss partner. Men hvor lenge har du holdt på med det Queens prosjektet her? Nei, jeg har vært involvert I den banden nå 5 år. Ja. Og koser meg. Ja. Jeg veldig glad I Creedence. Ja, så du har et ordentlig forhold til Creedence? Ja. Vi begynte å spille Creedence I statene når det var på hitlist. Oh, vi begynte å cover dem når det var på... Og du så gammel! Ja. Jeg nettopp ble pensjonist. Og har du det? Ja. I april, 10. april er vi 67, nå jeg pensjonist. Så det, men jeg møtte Tom Fogarty. Har du det? Jeg møtte han I, han hadde en band som heter Rush, som egentlig var ikke det samme som den andre Rush. Okay. Men han hadde en band som heter Rush, Tom Fogarty. Og så han spilte, og vi spilte sammen med han. Og jeg fikk prate med han litt grann, og ja, grei kar. Ja, men da har du jo absolutt bra bakgrunn til å være med I et Queens band da, når du har møtt selveste bror. Queens. Ja, ikke sant? Han var I banden. Ja, jeg vet jo det. Det var så nydelig. Men du har jo hatt en egen karriere helt siden du kom til Norge etter du spilte med Marius. Så startet du jo en egen karriere med, som trubadur. Du var rockeband, du ga ut plate. Du har gjort masse status på det I dag. Gitt ut 2 plater så langt I Norge. Og så I forfjor jeg slept en live plate I Tyskland. For det var 50 års jubileum for scenen. Så jeg gir meg selv en bursdagsgave, og så slept ut en plate på en small label i Tyskland. Ja. Og så lager min første vinyl. For det må jeg ha som en gave til meg selv. Det er jo en helt annen følelse med vinyl. Det jo mye mer stas. Artigst det jo også når du får cover, du kan treffe ut, det står noen ting, eller rett ut. Hele livet jeg hadde lyst til å lage en plate, og når jeg endelig greide å lage det, det var en CD, så stor. Og det var skuffelse. Ja, jeg har vært med på akkurat samme selv. Ja. Første hele albumet vi skulle gi ut, så fikk vi beskjed om at vinylen nedlagt. Det kommer bare på CD og kassett. Uff. Vi var så skuffa. Ja. Men jeg har fått ta det igjen nå, både deg og du. Ja. Men Gil, vi skal få lov å hilse på deg litt senere I kveld igjen, så tusen hjertelig takk for at du kom hit, og vi skal få se mer av deg senere I kveld. Kjempebra, tusen takk. Gi en stor applaus I de 1000 hjem til Gil Edwards! Og herrer, skal vi få en ny gjest. Og det her en gjest som en av Trondheims største talenter og upcoming kvinnelige artister for tiden. Gi en stor applaus til Isabel Bjørnerås! Wow!
Hej Isabel, hjertelig velkommen. Tusen takk. Du får ikke noe klem av meg I dag. Nei, veldig trist. Du får han til gode til neste år eller noe sånt. Ja. Går det bra det, tror du? Jeg tror det skal gå fint. Ok. Hvordan det med deg disse koronatider? Det veldig bra, men det jo en omstilling av hverdagen. Veldig. Ja. Mm. Men hva får du... Du får jo til å synge I dusjen og sånn. Jeg får til å synge I dusjen. Syng på stua og syng overalt, vet du. Ja. Men... Lite jeg tilskører av dusjen, så gøy. Veldig lite. Bare samboeren min. Ja, så han får komme inn. Han får komme inn og skjønne. Okay. Ja, ja, men betaler den nå, eller gratis cover? Det gratis cover. Ok. Ja, ja, men da det sikkert... Det jo sikkert koselig det. Men det jeg tenkte på. Jeg ble jo kjent med deg sånn, som artist første gang jeg så deg på The Voice mm-hmm. på TV-en, og... Der kom du jo langt. Ja, det var veldig artig. Det var en helt annen ting jeg har gjort enn noen gang før, liksom. Mm. For dem som ikke kjenner etter det, så Voice jo en sangkonkurranse hvor man har fire mentorer som velger seg en artist å jobbe med. Hvem var det som valgte det? Først så snudde Martin og Morten seg, og så valgte jeg... Morten Harket. Morten Harket, ja. Og så valgte jeg bort Morten Harket, okay. men så snudde han seg en annen gang, og da... Borte Team Harket, altså senere I sendingen. Så du prøvde å velge bort Morten Harket? Jeg prøvde. Og mamma og alle dem var sånn her, jeg skjønner ikke at du gjorde det der. Du har ikke velget bort Norge, jeg største av godserne. Kan du ikke det? men det Dristig jo... valg. men det som jeg tenkte på, bakgrunnen din for musikk, da, hvor bakgrunnen? Du fra Trondheim? Jeg fra Trondheim, ja. Oppvokst på Bakklandet, så veldig byjente. Ja. Hørt mye på soulmusikk, både mor og stefar har spilt masse soulmusikk til meg siden jeg var liten. Mm. Og stefaren min musiker også, så han ja, satt og jammet litt med han når jeg var liten da, vet du, og så plutselig ble det musiker av meg selv. Men du har jo gitt ut og laget noen plater også med noen band? Ja, jeg har sluppet to singler med et band jeg med som heter Maisha. Vi ga nylig ut en single som heter Cloud Coco, så det var veldig artig. Det litt stas. Det jazz-rockmusikk, heter det? Ja, det litt sånn indie-soul, slash jazz, slash mye forskjellig. Det mye slash. ja. Men her nå så skal du fremføre en sang, for at du skal være med oss utover kvelden, og du har med deg også Tor Erling Hilmarsen på solo-gitar. Mm-hmm. Eller akustisk gitar, jeg vel I dag, ja, men vi kaller det solo-gitar. Solo-gitar. Men hva skal du synge for oss først nå? Først nå skal jeg synge en låt av min favoritt kvinnelige artist, Amy Winehouse. Ja, ja, ja. En låt som heter Halftime. Da må du innta podiet, så skal du både få lys og lyd. Så da venter vi da I spenning og nyter da det her øyeblikket med Isabel Bjørnerås, godt oppbacka av unge I Norsen. Simple sweet guitar, humbled by the bass. So when the beat kicks in, everything falls into place, and it overpowers me. I can't help but dance. You can try to stop me now, but you won't get the chance. Half time to think it through, consider the change, see it from a different view. Half time to think it through. Consider the change. Will my lyrics revealing? Oh, some natural vibe. It's a kind of laid back feeling. Oh, we'll just let it ride. And when Frank Sinatra sings, it's too much to take, yeah.
so I sing the standard shit. Provide me with my ache. The change, see it from a different view. Have time to think it through. Consider the change. Oh, see it from a different view. Have time to think it through. Isabel Bjørnerås, vi skal få hels på hun litt senere I programmet en gang til, så hun skal være med oss helt til. Bitter en. Fantastisk flott, Isabel. Stå på, gå ut og kos deg. Så, DJ Charlie, faen gjør du her? Jeg så du her. Og du, jeg har jo slettet meg nå siden 80-tallet. Ja, jeg takknemlig for det. Du det, ja? Ja. Ja, det godt å høre deg, Charles, at du bryr deg om meg. Husker jeg på 90-tallet, da vi hadde 50 oppdrag I helga, jeg hadde ute sammen. Det andre tid nå. Ja, nå har vi akkurat null oppdrag. Ja. Sånn, vi har nå det her å kose oss med. Så nå får vi jo ikke sende noen faktura lenger. Nå får vi bare håpe at folk vipser litt, så vi får råd til å gjøre opp med teknikerne og... De gjør en kjempejobb. Trøndertaxi, så vi kommer oss hjem fra Klæbu. Ja, eller skolebussen over Elga. Skolebussen? Ja, det bare første til fjerde nå, de blir vel kjørt, de blir ikke enda. Ja, vi kommer ikke inn der. Men du, Charles, hva gjør du nå I koronatida her nå? Nei, når det eneste jeg kan er å spille musikk, og så får du beskjed om at det ikke aktuelt lenger, så blir det et lite sjokk, men samtidig så skjønte jeg det at nå det jo bare muligheter. Og det jo bare å gjøre det beste ut av det, og jentene på Bugatti sa at hvis du sulten, Charlie, så vet du hvor du finner oss hen, og Norges beste kjøpmann, Børge Stamnes på Rema, sa at du får jobbe her så mye du vil. Så da senket skuldrene seg, og jeg begynte å puste med magen igjen. Du lurte inn to reklamer her nå, Charles. Ja, det skulle ha stått sånn produktplassering på skjermen. Ja. Jeg har ikke godkjent den der, så jeg regner med at jeg får et gavekort på begge plassene der. Vi får et fruktkur på Rema Byåsen. Fruktkur. Vi har vært Norges best I Norge på det I fjor. Ok, så hyggelig. Men du, hva har du funnet på nå? Skal begynne å ha sånn program du og nå? Ja, jeg trives jo best når jeg får se rypene av folket. Det jo da jeg får energi, men... Jeg ser jo på her som en ganske unik mulighet, og eneste gangen I livet jeg kanskje får oppleve det, så jeg vil jo bare gjøre det beste ut av her og når situasjonen vårt som den var, så hyggelig minne å ha med seg her på en sånn minnepinne. Men du skal også lage musikk, dans og disco, eller diskotek, rett I stua til folk I morgenkveld? Ja, fra 10 til 12, det blir ikke diskotek. Jeg har funnet ut at jeg har lyst til å... Når han ratt seg, så at det ikke ble noe turné I sommer, så... Vart jeg litt lei meg på Tufalgån, Sier Gubba, Petter Vavold, D.D. Åge. Alle de som har blitt artistvennene mine, for jeg har jo holdt på såpass lenge og har jo spilt mye sammen med dem på festivaler og sånn. Så jeg har lyst til å bare spille låter med mine artistvenner, og da spiller jeg mine favorittlåter, så det blir ikke rumpa mi med D.D. og sånn, og det blir ikke lengt igjen med Petter Vavold. Det blir din favorittlåt? Ja, det fiolin. Okay. Ja. Ok, nei, du bestemmer jo reportåret, du med ditt eget show. Så det som greia da, at Charlie da, fra I morgen, fra 10 til 12, så det da trøndersk disco med diskotek. Ja, og da har jeg med meg en annen fyr fra Valentin-lystområdet som skal være med som en liten gjesteartist da. Ja. Som også synger på engelsk, sånn som du har begynt med nå. Ja, det viktig, så de skjønner I... Tjekkia og Berlin. Ja, og hvis teknikken med oss, så går det an å ønske seg trønderske låter. Men vi får se, vi tar det som en prøve. Men du skal også gi en liten teaser etter Creedence-konserten I kveld, klokka 23. Så gir du en liten teaser halvtime. På morgendagen. Ja. Ja, men det flott, Charles. Det bra det at du, så folk får dans og sønge med. Fordi om du ikke ser dem, så kan de jo gjøre det hjem på kjøkkenet og I stua si og sånn. Og musikk jo en fin medisin I disse tider. Ja, absolutt. Vi skal ta inn en ny gjest. En gjest som jeg også har kjent like lenge som deg. Faktisk litt lenger enn jeg har kjent deg. Han er anerkjent musiker I mange forskjellige settinger.
Så gi en stor applaus I alle de tusen hjem til Europas beste bassist februar 1978, Dagfinn Ellefsen. Yes. Dagfinn Ellefsen, hjertelig velkommen. Rollene byttet nå. Ja, vi har jo vært på TV før sammen, og du faktisk flere ganger. Ja. Og da har du jo vært omvendt. Da jeg som har vært gjest. Så jeg vet ikke om jeg har rykket ned, eller du har rykket opp, eller hva som status, eller er vi bare flerbrukskyr begge da? Ja, det som, kan, ja, som poteten, vet du. Kan brukes alt. Men du, Dagfinn, ja. Når jeg traff deg første gang ja. I 1979, så hadde jeg arbeidsuke på skolen. Fikk meg da ukes oppdrag på arbeidsuka i et firma som heter Arctic Records. Og der var det også et firma som heter Arctic Music, som var, og der jobbet du. Mitt første møte med deg var når vi satt ute I en sånn resepsjonsdisk med en sånn sofa-gruppe I gangen. Der, hvor man, nei, ikke gangen, da, sånn forkontor, hvor det var litt sånn kaffepøser og litt vafler og litt sånn. Og der kom du og hels på da, den nye medarbeideren som skulle være der I uke, og introduserte deg som Europas beste bassist 1978. Og jeg har jo tenkt på det I mange år. Hvordan blir man Europas beste bassist? Er det bygd opp på samme måte som fotballkøppen eller skøytløp, at du samler en høg med bassister innenfor en stadion, og så spiller dere mot hverandre helt til det bare to igjen? Eller er det sånn at dere sender brev om hvor mange soloer dere spilt på samfunnshuset den helgen, og så det en som sitter og summer, eller hvordan blir man Europas beste bassist? Ja, nei, altså, nå jeg jo kjent for å underdrive litt, da. Ja. Men det var jo ikke jeg som skulle ha ære, det var jo Bugges Fyr og bandet mitt. For vi ble jo nummer en på Europatoppen I februar 78. Og det var sånn det var! Yes, der kom en! Ok. Så jeg sola meg litt I glansen, sant? Og jeg regnet jo med at jeg aldri skulle snakke med deg I et TV-show, så da torsk jeg å si det ut. Nei, men det har jo vært en fryktelig artig gimmick I alle år, det der da. Ja. Og så stemmer ikke I hele tatt. Nei, februar 8. Ja, det var jo det, og det klart at det er jo sånn som folk, hvis de blir europamester på skøyta, så var det jo et år da. Ja. De blir europamester på bass, så var det bare en måned, eller var Europatoppen hver måned, eller var det sjeldent? Nei, det må nå ha vært I 42 år nå, da. Ja. Så det var bare en gang I året, sånn som mulig. Ja, sånn er det. Ja, men. Så jeg hilser da til Bugges Firo og sier at beklager. Jeg har sola meg I glansen lenge nok. Ja, så du mener at du skal slutte å kalle Europas beste bassist, men ja, skal du bare være Nardos beste nå fremover? Ja, jeg har gjort det for 41 år siden. ja, men det går aldri over. Det et kjempebra stempel. Men du, Dagfinn, du har jo spilt I band nå I over 50 år. Ja. Og du startet jo med Bugges Firo. Ja, eller det var det noen bandnavn før det? Ja, da. Vi hadde visesang først. Så da var Arne Svensen da, som etter hvert ble med på keyboard I Bugges, og jeg og en slekting av meg, Einar Ellefsen, og Solbjørg Grøtte fra Hundhammeren. Vi startet da Ballad Worshippers, visetilbederne. Ja. Men det gikk over det, for det ble ikke så spillplanen så ut som Jostedalsbreen, antallet. ja. Nei, da, så vi fant ut at vi skulle egentlig starte opp et hu-band og spille hu-musikk. Det var det som liksom var greit. Nei, Bugges Firo skulle egentlig gjøre det. Men så strøk vi glatt over da, litt mot Sverige, og så ble det Sven Ingvars-band I stedet. En liten justering da. Jeg må si at jeg ser jo for meg Tore Lande. Jeg kunne jo fort vært Pete Tosed, men jeg ser ikke om han Leif Rånes som Keith Moon, for å si det sånn. Nei, absolutt ikke. Eller det var vel noe trommisa før ja, da. Leif da. Pekka, ja. Men han pekka, eller tror ikke jeg var ikke noen Keith Moon-type? Nei, det var ikke jeg, vet du. Ja, Dagfinn. Men du skal spille med Queen-spannet. Hvorfor laget akkurat sånn, vi snakket jo litt her I sted med Gil, ja. Men hvorfor laget du et sånn Queen-spann? For når du begynte med det, så var du egentlig bassist I hele Norges gluntan. Ja, nei, vi så det faktisk utover 90-tallet, at vi fikk mindre og mindre spilling på fredager.
Så det var liksom så vi spilte bare på lørdag. Og da fant vi ut at vi skulle utvide Creedence-repertoaret våre, så vi hadde 5-6 låter som vi spilte i Gluntan nå, og lagde da Creedence Night. Og det var han som hadde ideen, var Øystein Mile. Han var den som hadde ideen da. Og så sjøsatte vi konserten nede på Norsk Rockcafé i februar i 96. Ja. Så sånn har vi nå holdt på nå. Og så har han Gil vært med nå i 5 år da. Men det har gått bra, dere Queens-showet. Ja. Det har funket, det. Ja, det har funket veldig bra. Men er det bare konserthus, eller er det for fest og... Ja, da, det er allsidig. Det har vært mye kulturhus, og så er det pubba, og så er det et eller annet samfunnshus. Det begynner å bli lengre og lengre imellom, dessverre. Men nå da, når det blir maks 50 tilskuere nå... Ja, det er 200 nå har gått opp til. Nei, det var 50 i dag. Ja, nei, 200 det, fra 15. juni. Ja, er det så, bestemt det, ja? Ja, så kan det være 200. Ok. Og da kan vi jo til spille ned på Skure, da kan vi spille på Ladekaja, og det bare blir sikkert litt dyrere i døra. Men det fullt mulig. Men Dagfinn, Kvinnspenne, har du spilt i Gluntan, Bygges Firo, du var med i Ørnen for Sluskan. Ja. Og det er det. Men det er en lang karriere da, med masse spilljobber på masse band. Ja. Gluntan hadde vi faktisk 110 jobber i året, ja. På det meste. Og når det er 52 helger, da skjønner du at det var travelt. Ja, ja det er 110, ja. Det er bra det. Det men da hadde dere vanlig jobb utom også, eller? Nei, etter hvert så slutta vi jobben og ble heltidsmusikere, eller proffmusikere, som det heter en gang igjen, sant? Ja, ja. Så det var en naturlig overgang, for vi hadde så mye å gjøre, faktisk. Men ja. Så det er ikke bare jeg som spiller lenge. Du er jo musiker selv. Skal ikke du på å synge litt, du, nå? Jeg synes du jeg skal synge en sang? Ja, det synes jeg absolutt. Jeg har fått noen tips om at folk gjerne vil høre hvorfor det. Skal vi klappe den frem? Ja, ja, jeg må... Jeg må... Nå kom den! Charlie er våkne høyene nå. Ja. Sangen du ble Europamester med, dere, ja. Lefsesen? Ja, det ble det. Ja, nei, jeg må ta god for det da. Og... Hva har eplene vært før? Hva skjer? Når det snør, er det månen som frys, eller sola som nys? Hvorfor er bila våre strøm, hva har den vært før? Hvorfor er julene svart, hvorfor er nabo vår sport? Det er en liten gutt som spør. Som en noen gang kan gi. Og du, hvor vanskelig spørsmålene kan bli. Og når svaret er gitt, kommer han med spørsmålet sitt. Hvorfor det? Hvorfor det da? Hvorfor det? Hvorfor det? Hvor er gresset grønn, og hos farve er det? Er det natta snart, når kan morgen start? Det er en liten gutt som spør, det er godt å vite at han tør. Han venter spent på et svar som en noen gang kan gi. Du og du, hvor vanskelig spørsmålene kan bli. Og når svaret er gitt, kommer han med spørsmålet sitt. Hvorfor det?
Tusen hjertelig takk. Dagfinn, takk yes. for at vi kom. Takk skal du ha. Vi skal se mer av deg I Queens showet litt yes. senere. Klokka 22.00. Yes. Gå ut og stemme bassen din og kvæs plektere, så Greit. Ses vi om en stund. Greit. Da, mine damer og herrer, skal vi da få besøk av Isabel igjen. Du her, Isabel? Ja, ja, ja. Isabel. Oi, hør. Ta seg moderne disco-greier, altså. Isabel, mm-hmm. når du da, sånn som når du begynte å interessere deg for musikk, mm-hmm. var det solo-gitar har du begynt med, eller hva? Nei, jeg startet faktisk med fløyte. Ja, men det praktisk. Ja, det Så skal jeg ta taxi og ta fly og sånn. Lett å ta med seg, vet du. Ja. Bare slenge på ryggen. Mm-hmm. Men hva har du gjort med fløytene og knokka, eller? Nei, da, du, jeg startet med fløyte, ja. Og så, når jeg startet på ungdomsskolen, synes jeg var litt ukult igjen å spille. Men ja. Så tok jeg den opp igjen når jeg startet på konservatoriet, da. Ja, så du har det som biinstrument, da, eller? Ja, jeg har det som biinstrument, ja. Ja, ja, ja. Mm. Så du har både sang, da, og piano og fløyte? Og fløyte. Mm. Ja, veldig. Da har du jo flere fotastopp, egentlig. Ja, det veldig greit, altså. Ja, nei, men det jo greit. Men... Mm. Du sang Amy Warehouse I sted. Hva inspirasjonskildene dine da? Når du liksom knakk fløyta for å si sånn da. Hvem var det som inspirerte deg da til å gå videre I musikk? Det var vel store kvinnelige artister som Mavis Staples og Aretha Franklin, Amy Winehouse, ja. Og den soul-musikken som bare trakk meg til å synge da. Så det soul som hele greia? Det soul som hele greia, vet du. Det sjæla. Ja, de poster jo det. Det jo de jeg jo ikke uenig I det. Nei. men dere bandene da, som du snakket om sånn mm-hmm. single med, ja. de bor jo I Oslo resten av de folkene. De bor I Oslo, ja. Vi møttes på folkehøyskole, og så ble jeg Hvor den eneste... Hvor var du på folkehøyskole? På Trøndertun. På Trøndertun, ja. På Trøndertun, ja. Så ble jeg igjen I Trondheim, og så dro resten til Oslo. kom de egentlig derfra dem da, eller? Ja, de kom fra Oslo. Mhm. Men hva planene fremover da, med dem og de andre tingene til deg og sånn? Jeg får jo pendle litt mellom Trondheim og Oslo, for og vi holder på å spille inn en kommende EP, og så holder jeg på å spille inn en kommende EP selv, med et soloprosjekt jeg har da. Så jobber jeg I Trondheim her med det, eller? Nei, I Oslo. Hvorfor må du fortelle ja, Oslo? Ja, det lurer jeg også på. Det... Jeg skjønner at det flere varer å velge mellom, men... Nei, jeg skulle gjerne ønske at de var her I Trondheim, de har jobbet med, altså. Men ja. Jeg må fære den lange veien sør. Mm. Ja, det ikke så langt til Oslo, da. Det jo bare 40 minutter med fly. Med fly, ja. Må ta tog, vet du. Tog, jeg tar litt lengre tid. Ja, det gjør jeg. Altså, du litt sånn miljøvennlig? Jeg litt miljøvennlig, vet du. Det viktig, det. Mm. Ja, det jo det. Det jo det. Ja, ja. Nei, vi skal ikke gå inn på det. Her et musikkprogram. Vi skal ikke gå inn på hverken miljø eller politikk. Det litt spennende med med neste gjesten. Der kan det være både litt miljø og politikk, kanskje. Ja. Men Isabel, det har vært kjempehyggelig å ha deg her. Like måte. Du skal få gå og gjøre deg klar til neste låta. Takk. Vi tar litt med den etterpå, men Anne-Marie, hjertelig velkommen. Tusen takk skal du ha, Petter. Hvis jeg gleder meg. Ja, du har det, ja. Er det rart da når jeg skal begynne å snakke om det? Nei, for jeg skjønner jo det. Når du møter opp, så det jo noen som skal få kjeft. Ja. Hvem det som skal få kjeft I dag? Du. Jeg får kjeft? Ja. Å, herregud. Han bor ikke, han flyttet for lenge siden, han. Hvem som flyttet? Han Gud. Gud? Du sa herregud, du. Åja, har han flyttet, han, ja. Ja, ikke noe vits å rope han, jeg. Nei, jeg har det med en sjali, da. Ja, han hører han. han hører etter han, Peter. Det gjør han, ja. Ja. Ok, hvem det som skal få kjeft? Du. Ja, ok. Få høre, da. Ja, for det første, Petter, så lurer jeg på en ting. Kan det være sånn å ha igjen den knappen på vesten din? Nei,
Det er ikke lov å ha igjen nederste knappen i en vest. Hva som fortalte det? Det står faktisk i loven. I England så står det faktisk i loven. Ja. Da tar vi neste punkt. Du, nå er du snart 50 eller 50 år. Ja. Ja. Du ser ikke så verst ut i dag på håret. Men frisøren åpner jo på mandagen. Hvorfor jeg herrens navn går ut og ordner håret ditt? Det fordi at jeg fikk ikke noen time. Nei, det ser ut som du tar inn Heimdalen og Åfjorden og Løvia. Du har antenner bak og foran. Går det an å se ut sånn når du er 50 år da? Ja, men de fleste 50-åringene har jo ikke hår. Hørte ikke? Fleste 50-åringene har jo ikke hår. Du omgås ikke hjem, du. Jo, jeg omgås på nei, det. Nei. Og så en annen ting, Petter. Ja. Som jeg så og hørt på det sang i sted nå. Ja. Vet du er så flink å synge. Jeg synes du er herlig, men nå har du begynt med sånn runkestemme innimellom. Hva mener du med det? Altså, har jeg fått en ny vibrator? Ja, nesten har du begynt i frelsesarmen, du, nå. Ok, jeg skal lytte gjennom det, for det, ja, det har ikke jeg med det selv. Det der, skal jeg ordne, så du aldri får høre mer. Nei. Da begynner du å bli veldig gammel, vet du. Det er gamlingene som står sånn. Du skal ikke på gamle, men da du, vet du. Nei, jeg skal nei. Ikke. Det er så det må du høre. Ja. Må du okay. høre etter meg nå. Ja. Knappen, håret og stemmen. Ja. Ellers da er det greit. Ellers går bilen bra. Nei, den stoppet i går. Nei. Jo. Jaguar. Lekebilen min, det. Jeg har ikke noen Jaguar lenger. Jeg har ikke råd til det. Du vet ikke hvilken situasjon er vi i nå. Ja, men du har jo fast lønn, du er jo... Takk og Gud for det, når ropte jeg på han her, hørte du. Mine damer og herrer, vår nye gjest som skal være med oss fremover, Anne-Marie, hun har bestandig nå på hjertet, og vi skal alltid finne noen hun skal kjeft på i dag, var det med, og hvem det er neste gang, vil bli kjempespennende. Vi skal være tilbake nå hver onsdag klokka 20.00, vil det bli Petters Popshow. Her fra Totallyd i Glæbu, minner om VIPS-kontoen, eller kringkastningsavgiften, eller den nye avgiften som er kalt for KKA, koronakriseavgift. Det er for støtte til lydteknikere og bassister og diverse andre hangarounds til musikkbransjen, og ikke minst noen kroner til vokalister nå. Så det drypper litt både på... Trøndertaxi og de andre han som vi har brukt for underveis. Mine damer og herrer, vi skal takk for i kveld, men minne om Queen-showet som begynner klokka 22. Da får vi Clearwaters med Queen's Night igjen. Og klokka 23 blir det litt morgenforspill med DJ Charlie. Så vi runder av dagens program med Isabel Bjørnrås, som vi har hilst på før i dag. Og hun skal synge en låt sammen med Thor Erling Hindmarsen. Her kommer Worries. Tusen hjertelig takk for i dag, mine damer og herrer. I keep sinking down with the ship called Worries. Can't help from falling down. How much longer can I hold my breath under water before I will drown? 'Cause all these worries, they will go. Sometimes they fool you to think they have the control. But one day they'll be gone and you feel like going on. Soon these worries will leave you alone. Not so far from losing my own freedom. These four walls, they knock me down. Will keep my head up, they say I will feel better. Not so sure, 'cause these feelings deep down. But these worries will leave you alone. Sometimes they fool you to think they have the control. But one day they'll be gone and you feel like going on. Soon these worries will leave you alone. When you feel all alone and losing control, just keep looking straight ahead. And take all the time you feel is needed to calm down. Don't let the worries take.
may go over. These worries will leave you alone. Sometimes they fool you to think they have the control, but one day they'll be gone and you feel like going on. Soon these worries will leave you alone. I hope these worries will leave you alone. Sometimes they fool you to think they have the control, but one day they'll be gone and you feel like going on. Soon these worries will leave you alone. I hope these worries will leave you alone. I hope these worries will leave you alone. Well, I hope that these worries will leave you alone.